Okay. Ja, kör igång. Ja, då är vi igång igen då. Dagens episode. Dagens episode nummer 6. I ett nedstängt Norge till följd av corona. Det, jag syns bara det blir värre och värre, ja. Det blir värre och värre och det blir mer skrämmande och skrämmande. Så jag det är sån, var ska detta ända? Ja. Så det gjorde faktiskt att jag fant en sån forskardude som hade lagt en sån film och lagt ut idag. För igår var det ett sånt NRK-program med några forskare och några grejer som hade närmast mart domedag, spør du mig. Men, ja, men man kan ju, det är nästan som man börjar att tänka så. Ja, så jag får en sån feeling att det är någon av dessa forskare som kanske är lite väl överkant pessimistiska. Ja, och så dukade bara ramla upp någon information från några andra forskare och sånt, så jag skrev egentligen lite ned det jag liksom fant där då. För alltså han fant 5 grunder till att vara positiv i dagens situation. Och tänkte jag skulle säga si något. Jag är ju en sån positiv tulling, kanske lite för positiv inemellan. Men väljer liksom att vara det allikevel. Det fixar sig på ett annat vis. Men att det är allvarligt, det är inget tvivel om. Men så som han säger då, så punkt 1 så är det är helt upp till dig eller helt upp till oss och begränsa denna spredningen. Och isolering och karantän är en ting. Och inte minst det att du vurderar din egen hälsosituation. Är du förkjöld, är du snurrig, hostar och nyser, så håll dig för fan inne. Inte gå på butik. Det känner vem som helst. Ja, men det gör ju inte. Men det ser inte ut så när du går ut. Nej. För du går ju på butiken så står du med fan med hostar och harkar upp i grönsaksdisken liksom. Men likväl de allra flesta skönjer ju allvaret och tar hänsyn till det. Men samtidigt så blir det ju sånt att de få som eventuellt då är smittade och står och harkar och spytter upp i en tomatgrej som du tar med dig hem efterpå, det är ju inte bra. Så är du liksom pålagt karantän så är det en ting, en annan ting är liksom vara lite förnuftig då, så håll dig undan människor inte du är eller känner dig helt frisk. Ja. Hygiene är superviktig. Vask händerna nöje och många gånger. Har du sprit och sån handsprit tillgänglig så bruk det, men såpe och vatten det håller också länge. Och hvis du liksom har varit på butiken eller har varit på jobben eller du har varit på ett land och tatt på ting, så vask händerna massa liksom. Ja. Ha gärna med såna våtservietter och inte sant och torka när man har varit och handlat liksom för du sätter dig i bilen och kör. Tar på rattet och tar på allting, inte sant? Tørk av händerna ordentligt. Ja. Det är liksom vår grej som han säger då, att det här är på en lätt måte att kunna förhindra mer smitta då. Och ska vi se vad han mer han sa. Hvis du ser och uppfattar att någon verkligen sliter med hygiena, så är det faktiskt lov att säga si ifrån. Du trenger inte vara svär i käften och stygg, men du går an och säger si det på en väldig måte. För det är inte alla som förstår detta. Ser att inte det är så jävligt lätt, men det är lov då. Och så säger han är forskaren här att detta här är faktiskt ett svagt virus. Och då blir det så här tänker man då, är detta svagt? Men, ja, för oss som är friska, ja. Jo nej, det är egentligen inte det han säger. Det han säger är att det här är ett så kallat enveloped virus. Det vill säga att det har en sån kärna runt det styggedomen sin. Som gör det att vi kan vaska det bort och bryta det ned. Hvis det liksom ligger på händer eller på plattor och sånt, så kan vi göra det. Så som man sa i förhåll till detta noroviruset som folk känner till, som du får omgångssyk och diarré, det är inte ett sånt enveloped virus. Det är väldigt vanskligt att få bort. Det är väldigt resistent. Okay. Men det var visst då tydligvis inte det virus i förhåll till hans forskningsrapporter. Och så är det detta här med coronavirus, det överförs inte vid luftsmitte. Det trodde egentligen jag att det är liksom fått på att det är i luften, men det är droppsmitte. Och det vill säga att när folk hostar och nyser så kommer det ju ut partiklar och droppar som landar ett landsted. Och om det är då, hvis jag hade varit sjuk och hostat där mitt i trynet, hvis jag hade varit mer än en meter eller närmare dig än en meter, så kunde du bli smittad. Mest sannsynligt. Och så är det så att när du hostar så landar du på ting. Och hur länge det är levande och resistent på överflata, det vet man ju inte heller om. Det kan vara timmar, det kan vara dagar. Det är lite olika på vad slags överflata. Ja, inte sant. Men vi kan vaska det bort.
Og det er det han da mener med at det er faktisk et svagt virus da. Mm. Fordi at vi kan drepe det med sprit og vaskemidler liksom. Mm. Og så sier han at vi må lære av andre land. Alle disse asiatiske landene, de ligger jo langt foran oss i smitteforløpet. Og de har jo gjort tiltak som da Vesten også må lære av å se at ok, det funket der, det funket ikke der. Mm. Så det må vi liksom lære av. Italia for eksempel var jo veldig sent ute ved å reagere på dette her. Sånn. De har jo kjempeproblemer med helsevesen og masse smittet og døde og sånn, men vi ligger nå i hvert fall før det. Så det er også en slags positiv greie her da. Mm. Skal vi se hva for noe mer da? Men det är ju också en eller det så jag faktiskt på det var på nyheterna igår var en landud som mente att Norge nå i förhållande till Sverige då att Norge gör helt fel nå som stänger ner allt, inte sant? Ja. För det kommer ge såna långtidsvirkningar med ekonomi och allt som är, och han mente att de gjorde det riktigt i Sverige då. Men det är ju men det må vi ju bara se då. Den svenska grejen kanske jag vet inte, men det att stänga ner ett helt land for meg så blir det kanskje litt personlig, og i og med at jeg mister jo hele kundegrunnlaget mitt. Mm. Jeg har vært på nav.no i dag og meldt meg arbeidsledig. Ja, liksom. Samme. Jeg ble permittert i forrige uke, ikke sant? Men nå har det jo kommet løsninger på vei, både med noe sosialhjelp, eller hva de kaller det for noe, og at vi skal få 80% av lønna vår siste, men det tar da 17 dager. Mm. Det overlever i 17 dager, men det tar like så godt, det tar tid. Og da blir man jo litt sånn, ja, er det virkelig nødvendig å stenge ned hele landet? Men ja. Og så sier han også det at det er vaksiner og medikamenter på vei. Forskere og sånne vitenskapsfolk over hele verden jobber 24-7. Mm. De jobber på spreng og stå på for å løse dette her sånn. Og som jeg sier, de har allerede laget et utkast eller et sånn i hvert fall medikamenter da, som kan fikse dette, men dette må testes. Og det må se om lager det mer ball enn det. De hadde gjort mennesketester nå i USA og så, ja. Ja. Men om den nå funker, så regner man at den kan være på markedet om ett år. Ja, så det tar jo så jævla lang tid før det kommer ut da. Det tar lang tid, så, men de jobber nå i hvert fall med dette her da. Barn blir ikke smittet, sier han også. Det er også et veldig positivt tegn. Mm. Det vil si de blir smittet, men de blir ikke syke. Akkurat hvorfor vet de jo ikke, men det kan jo være fordi at de blir utsatt for forkjølelser og sånne virus gjennom skole og barnehager og sånn hele tiden. Ja. Men de har jo stengt ned skoler og barnehager, fordi at selv om barn ikke blir syke, så tar de jo smittene før de kan føre det videre til folk som da blir syke, ikke sant? Mm. Så det må vi også bare... Og som man sier, om han forskeren, liksom, er jeg bekymret? Nei, egentlig ikke, som han sier. Jo, jeg er mer bekymret i dag enn jeg var for en måned siden, for da trodde jeg kanskje at dette viruset ville bli i typ Asia. Holde seg i Kina, liksom. Ja, nettopp. Men det gjorde de jo ikke, da. Men likevel så har myndigheter og alt dette her tatt veldig bra tak i det, og vi gjør tiltak som gjør at vi kan begrense dette, da. Så vi håper at det er det som skjer. Ja. Så det var en litt annen innfallsvinkel fra en sånn kar som kan litt da, en kanskje veldig negative ting, men det er klart det er negativt. Ja, men vi trenger litt positivt i midt iblant så mye negativitet som det er nå. Det gjør vi. Vi kan jo kanskje også bare ta to ord, altså, vi sitter jo her og prater, og det er sikkert mange som tenker hvorfor i all verden sitter de to tullingene der og prater. Og det kan vi helt sikkert få kritikk for, men vi tenker vel egentlig sånn, nå har vi sittet jo oppå hverandre siden dette her brøt ut. Vi sitter mye mer enn en meter fra hverandre i tillegg, og vi står ikke og kysser og klemmer på hverandre. Så ingen av oss føler oss syke. Og, hadde du følt deg syk, så hadde du sagt fra. Ikke sant? Da hadde vi sagt fra med en gang. Det er jo ikke verre enn det. Men vi gjør nå i hvert fall det vi skal prøve på i dag da. Hva er det? Ja, vi har finnet ut at Skype er tingen for å få folk med i samtalen. Mm-hmm. Eller en veldig enkel måte å få med folk i samtalen. Og i hvert fall nå i disse koronatider, ikke sant? Ja.
Så vi ska göra en test idag med, och med oss på tråden så har vi Mats Edvardsen, daglig ledare på Kalibergym. Och så vi ska höra lite och sen det är i Trondheim. Ja, och det är ju också ett en av motivationerna våra ved att dra in denne med Skype och sån. Och det gör ju att vi kan snacka med och ta med helt på sig alla i denna världen vår, alltså nu snackar jag om fitnessvärlden och träningsvärlden. Och inte är begränsad till bara de som vi kan klara att få i studio. För det blir ju Oslo och Østlandet som har möjligheten till det. Och därför så tänker vi att Skype på den biten där sån, det ska vi jogga pröva på. Ja. Om vi får det 100% att virka idag, det återstår ju att se. Ja, ljuden kommer väl säkert kanske inte bli helt 100 heller, men det Men vi prøver nå. Vi prøver. Vi gjør så godt vi kan. Vi gjør så godt vi kan og ser hva som skjer. Skal vi ta og plinge på den godeste Det kan vi gjøre. Det er jo veldig mange i Trondheim da. Ja. Kalibergym. Ja, de er jo kjempestore. Ja, det var sikkert mange som skulle stille den, og det skal bli spennende å høre. Ja, det jeg tenkte også vi skulle ta og ringe André Thesen i Sandnes. Om ikke alt for lenge. Det må vi gjøre. Der er det også... Ja, det är ett ganska stort team där nere också. Hur många som skulle vara det vet jag inte, men borde egentligen kika in om alla teamen. Ja, vi gör det. Vi har ju också mycket annat att göra på dagarna. Nej, det är nog med det. Så prövar att hänga i stricken, men det är klart det är inte mest att driva med för tiden. Hur klarar du dig nu utan att träna då? Gör du kör någon hemmeträning? Det ligger ju tusenvis av goda tips till hemmeträning ute. Det är nästan så jag börjar bli lei att se det. Ja, det är nog ting att finna på. Det är det. Så du kan säga si, för min del så har väl egentligen mer fokus och har väl ligget mer på att finna ut vad jag ska leva av framöver, så jag har inte haft så stor fokus Nei. På att bibehålla den biten. Jag ser det. Men när det liksom kommer lite mer på plats så jag kan få roa huvudet lite på att jag faktiskt får noe å leve av, så må man nok ty til hjemmetrening og utetrening og sånn også. Det kommer jeg til å gjøre. Ja. Kan ikke få fall helt opp i dette her. Nei, vi må prøve å holde kroppen vid liv. Forfallet blir stort. Det blir det. Men det klart enkelt det jo ikke. Nå jævlar! Trondheim calling. Hallo? Hei, der ja! Hei! Hei! Sånn, da tar vi opp det vakre ansiktet også. Nå det... Sånn, ja. Hvordan livet i Trondheim? Korona. jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Alt er jo parkert, så det er veldig rart. Men det er fint vær, og jeg tror folk har det greit. Sånn, under omstendighetene da. Dere har vel ganske mange som skulle være med å konkurrere i år der også? Ja, vi hadde over, vi var rundt en 20. Ja. Og såpass, ja. Ja. Mest debutanter, eller var det gamle veteraner også? 50-50. Ja. Så vi hadde jo overall vinner fra Oslo Grand Prix, som skulle være med nå, og... Nei, fra NM i fjor, og... Ja, masse gode folk som bare må avbryte på dagen, mer eller mindre. Mm. Nesten det verste var jo at når vi måtte avbryte, så var det litt så ok, vi må prøve seg fremover, og så måtte vi dagen etterpå stenge gymmet i tillegg, så, ja. Så de går jo fra å trene 5-7 dager i uka til null trening, så det er jo helt... og kan spise hva man vil. Ja, det er egentlig katastrofe for reverse da, og det. Men vi prøver jo å få dem på hjemmetrening og sånn da, og de er jo flenke, de vi har, men veldig motivert også, så... Jeg tror det skal gå bra, men jeg unner ingen en sånn overgang fra diett til hverdag da. Nei, det er jo ingen som har hatt den overgangen, eller si. Ja, dette her er jo ingen som har opplevd før. Nei. Så vi lager jo en presidens i det meste egentlig. Så. Ja, men vi blir jo på en måte tvunget til å leve litt mer digitalt nå da, så ja. Vi får prøve da. Vi får prøve. Hvordan tok atletene dine nyheten, holdt jeg på å si? Hvordan la dere det frem, og hvordan gjorde dere det? Det var veldig mye usikkerhet først. Og det kom jo ikke så mye offisielt fra noen, for det var ingen som visste noe. Så jeg sa jo hele tiden at nei, det her ordner seg, og vi bare tar en dag av gangen, og
var väl sån då, men när var väl kanske på onsdag att det började synka in att nu blir det näppen och konkurrens och visst det blir konkurrens så blir det utan publikum och så ja, var det sån och då jag var väl kanske jag den första som skrev det officiellt att det blir ingen konkurrens. För då hade jag fått från styret besked då. Och då skrev jag bara att fredde och vänta, jag gillar inte att utöver de ska höra från andra först. Jag vill att de ska följa att de kan gå till oss när de har några frågor som gäller konkurrensen då. Att de vet att om de går till mig så får de rätt svar och så jag går och säger att nej, vi tar den dag gången och så jag visste. Så jag skrev i gruppen att konkurrensen avlyst och att vi är perverse och att det är väldigt trist då, men det är nödvändigt. Och att att vi måste tänka på risiko för smitta och sånt ting och vi måste gå före så goda exempel. Så här gången var jag faktiskt så MBF av till ute då. På en måte, føler jeg da, at, for nå ser vi jo at det hadde ikke kommet til noen konkurranse uansett. Så den var jo på en måte tidlig ute da, på en måte å stenge, så den var jo, det synes jeg var veldig bra da. Og vi har egentlig bare fått positive tilbakemeldinger fra utøverne. De aller fleste er bare sånn, ja, har vi mer tid til å bli bedre til høsten da? Så i stedet for å vride til at, å herregud, så kjipt det, så er det heller sånn, ok, nå har vi 5-7 måneder på å forbedre oss. Så jeg synes det er veldig stort av dem da, fordi det er jo så nært, det var 3 uker unna liksom, og jeg hadde jo noen som skulle til Better Bowler Challenge som er nå til helga. Så var vel nå til helga, ikke det? Jeg tror det, eller om det var neste igjen. Er det en av de kommende helgene i hvert fall? Jeg vet nesten ikke hvordan dag det er, for jeg sitter inne i uka nå snart, så jeg er helt fjern. Men det er topprettsutøvere da, for de klarer å snu innstillingen sånn da. Og det er da blir det veldig motiverende å jobbe med dem da, når du får et sånt slag i trynet, så nært, og så tar det 5 minutter, og så er det sånn, jo, men da så snur man til noe positivt da. Ja. Og så har vi mange i teamet som jobber i helsevesenet, og vi har alle kjenner noen som kan bli berørt av det her, så det er litt lettere å takle det. Blir litt nærmere for veldig mange når man har bekjent og sånn, så kan man bli sterkt berørt av sånne ting, så det ser jeg. Men det blir at de fleste som skulle stille nå, kommer stille til høst og noe i stedet for. Ja, vi har jo alle som har betalt for hjelp av oss til våren får bare, vi gir dem hjelp frem til høsten. Ja, det er jo kjempe. Vi liksom, jeg tror, her er jo kommet litt et unødsånd da, at vi kan ikke nå forvente noe ekstra betaling for, altså jeg er jo skuffet, jeg er jo klar for å vise frem mine utøvere, jeg skulle jo liksom få masse gode resultater her nå, og det er derfor det er artig å holde på med det her, når de blir, så jeg har ikke lyst til å risikere at noen av dem ikke får gått på scenen på grunn av noe sånn økonomisk da, fra våre sider. Så de alle har hjelp ut 2020 nå, uansett. Det er jo knallbra. Ja, det er bra tiltak. Ja, veldig bra. Så, hadde du mange som du coachet personlig, eller? Jeg hadde 6 som var klar. Og de alle håper blir med til høsten da. Men det er jo tidlig å si når vi vet jo ingenting. Nei, det er ingen som vet hvor lenge det kommer til å gå. Eller tenk på men om de er motivert enda, liksom. Herregud, jeg kjører sånn heimøkte i stua her, og jeg merker jo at det blir jo ikke akkurat beast mode og motiverte konkurranser det. Men folk er jo jævlig kreative, så jeg tror det skal gå vel. Vi snakket jo akkurat om det her i starten, at nettet flommer jo over av kreative hjemmetreningsløsninger. Det er ikke problemet å finne forslag i hvert fall. Nei, jeg tror strikkbransjen aldri har gått bedre, så... Nei, jeg var faktisk en tur i går på sånn Tuftepark og trent, og da fikk jeg faktisk en bra økt. Så du får jo trent hvis du vil. Men det vanskelige er jo kanskje det miljøet, fordi at man er jo litt ensom når man er fitnessutøver, og da er det fint å ha en samlingsplass. Og det er jo det man ikke skal ha nå. Det er så vidt vi tør å sitte overfor hverandre og la med på det. Liksom uten at vi... Så det blir jo sånn at man må være litt mer i ensomheten nå. Ja, men det er det som er fint. Jeg bare tenker på, du driver jo gym med Kaliber også. Ja. Du merker vel sikkert, akkurat som min egen del, at kundegrunnlaget forsvinner og pengene forsvinner liksom. Vi vet jo veldig lite akkurat nå hvordan ting blir, men per dag nå så er det jo 2 uker vi har å forholde oss til. Og vi har veldig gode medlemmer som virker og viser forståelse for det her da. Men så klart begynner å dreie ut lengre, så må jo staten inn på banen for at vi skal kunne, altså for at sånne her bedrifter skal kunne overleve, fordi
vi kan jo ikke drive og kreve medlemskap i uendeligheten uten å tilby en tjeneste. Nei, det jo begrenset, som du sier. For min egen del så har jeg ikke tenkt tanken engang å avslutte medlemskapet jeg har på treningssenteret her, liksom. Men det ikke alt hvis dette drar ut og går over sommeren, liksom. Så, ja, altså, problemet her er jo egentlig ikke om du vil eller ikke, men altså, hvis du blir permittert og din personlige inntekt går ned, så må man jo begynne å... Jeg tror ikke det mange som tenker sånn, jeg skal melde ut med en gang, men jeg tror det når du begynner å bli at lønnen går ned, og folk begynner å... At det da vi kan risikere at folk må begynne å spare. Man må rett og slett se på sin egen økonomi, og det klart hvis du da har en 500-lapp som går til gym i måneden, så må du ha det til brødvarsmør i stedet, liksom. Og det er da vi kommer til sånne ting som blir bare enda verre. Og det er det vi ikke vet noe om, de ringvirkninger som kommer til å bli på grunn av dette, det vet vi ikke noe om enda. Jeg føler jo at... Vi er heldige som driver med den nisjen vi driver med, for folk som liker å trene og er fitnessinteressert, de blir ikke slutt å trene. Jeg tror større kjeder blir større påvirket av disse tingene. Hvis vi som har de medlemmer vi har, de kommer jo ikke til å ha lyst til å begynne på et annet treningssenter etterpå. Så jeg tror vi er de som slipper... som blir minst berørt av akkurat det der, da. Men drar det ut mot sommeren, så må jo staten inn uansett. Men der vet jo ingen noen ting. Nå er det i hvert fall permitteringsloven bra, da. Så jeg selv setter jo her i permisjon, liksom, eller permittert, så det er veldig... Jeg tok over 16, og jeg har ikke stengt døra der eneste gang. Vi har kun hatt låst 2 dager, da bygde vi om hele gymmet siden 2016, og aldri skutt av lyset før. Jo, vi bytte av lyspære en gang. Og nå er det liksom... Nå står ventilasjonen av, og det er mørkt, og jeg er innom cirka en gang om dagen og sjekker at ting ser bra ut, og at ikke, at det alt det er sånn som er da. Nei, først så tenkte jeg, jeg kan sikkert trene, men det er ikke noe trivelig å være der. Og så har jeg tenkt veldig mye på at det blir helt feil, fordi gymmet vårt eksisterer jo på grunn av medlemmer våre, og... de betaler medlemskap som gjør at vi har det gymmet, og så skal de ikke få lov å benytte, og så skal jeg få benytte, og det føler jeg blir helt feil. Så, så først så tenkte jeg, jeg kan sikkert trene litt, men det tok et par timer, så tenkte jeg, nei, det blir feil både solidarisk, og så var det ikke noe artig å være der inne, og det er mørkt og skummelt og kaldt. Og, har du vært inne på et gym som lyser skudd av din kjellet? Ja, det er ikke det samme. Ja. Nei, jeg har gym selv, så jeg vet. Ja. Nei, det er skummelt, og så, nei, jeg har ikke vært der i løftet, jeg har bare ryddet og passet på at ting er sånn som det skal være, da. For jeg vil jo at straks vi åpner, så skal vi være bedre enn vi var, da. Så, ja, der. Bildet bare halvt der. Bildet fra oss her. Ja, jeg så det frøset til meg en gang. Nei, så, jeg prøver å gjøre som alle andre, da. Jeg tror også det er viktig at vi står sammen om det, da. Ja, og akkurat det er jo som du sier, altså det er jo en gjeng med folk som er interessert i denne sporten og det å trene og holde seg i form. Så sånn sett så vil du jo komme tilbake igjen med sikkert enda mer styrke. Og jeg må jo si, jeg gleder meg jo til høsten da, hvis du får kjørt over konkurranse der. Da, det kommer jo til å bli helt rått. Det tar helt av. Ja. Hvordan gjør du med utøverne nå, som da skal stille til høsten? De slipper vel ikke helt løs, jeg tenker meg på med kost og sånne ting. Nei, vi kjører dem jo. Sånn, jeg regner det her som diettslutt nå da. Og da gjør jo alle det de får beskjed om etter at dietten er over, at de går opp gradvis, og så justerer vi etter hvert. Men jeg har vært så heldig at de utøverne jeg har er utrolig flenkt. De er nesten helt selvdreven. Så at de kjenner seg selv såpass godt at de... Jeg bruker meg mer som en sånn rådgiver. Men de utøverne som er debutanter, da, de får jo ukentlig og nesten daglig justeringer. Mm. Men målet vårt er jo at det skal bli en lettere diett til høsten. Da. At det ikke skal bli en... Jeg vil jo ikke at de om en måned, hvis de kommer ut av karantene, så skal vi være på fra dag 1. Nei, det blir det jo ikke. For du kan si, når du har kjørt igjennom så nærme som de var nå, så har du gjort et kjempegrunnlag. Så det vil jo bli mye, mye lettere. Til neste gang. Ja, så lenge du ikke slipper deg helt bananer. Nei, gjør sånn som jeg har gjort, å gå opp 15 kilo på 3 dager, for da... Ikke gjør det, ikke gjør det.
Da så du fin ut, Bas. Ja, det, ikke gjør det, ikke gjør det. Det. Men de er flinke, for de har lidenskapen for trening av det, og de gjør ikke det her. Altså, konkurransene er bare en bonus. Jeg tror de har den lidenskapen i bunnen som gjør å se hva de kan skape med sin kropp. Og så mange av dem, det virker som de enda fortsetter nesten, for det handler mest om hva de klarer selv. Så, og da tror du lykkes med det her, for da driver du på med for rett grunner. Fordi vi kan ikke bare trene fordi det er en konkurranse. Nei, det var jo, vi hadde jo den podcasten som ligger ute på ny, som ny i dag. Mm. Det hadde vi jo besøk av to atleter sammen med Jesper. Mm. Og de var jo debutanter. Men det var så befriende herlig å se engasjementet deres. Mm. Altså, det var liksom den ekteheten. De stilte liksom ikke, eller de skulle ikke trene og stille fordi at de hadde lyst til å se som en bikini babe, liksom. Det var fordi at de elsket den sporten og det å trene og bygging og fitness og liksom hele pakka. Og det er liksom ikke helt den standard oppfatningen som man har. Og i hvert fall ikke liksom, den utskilte bikiniklassen, da. Men nå hadde vi en bikini og en body fitness på besøk, og de var liksom like dedikerte til sporten, begge to, og det synes jeg var utrolig kult. Ja, men det er fantastisk. Så tror jeg det er oppe hos dere også, fordi vi har jo begge vært oppe hos dere mange ganger, og vi har liksom kjenner til liksom miljøet som er oppe hos dere også, og det er jo et kjempemiljø. Så, ja, vi... Til og med debutanter, så snakker jeg egentlig ikke om høst eller våren, de snakker om hvor de er i 25. Og det er da du blir lykkes, fordi det skjer jo egentlig ingenting på et halvt år. Det er når du begynner å snakke år etter år etter år etter år, og det er det som er artig, for vi har så klart noen utøvere som stiller en sesong, for du finner ut at det her ikke er noe for dem, og det er helt greit. Man må jo prøve for å finne ut, men når du har noen utøvere som driver å snakke om at de vil vinne EM i 2025, da er det artig, for da tenker du rett. Ja, og du blir ikke skuffet om du ikke vinner første gangen. Det er liksom, nei, nettopp. Men jeg tror også... Dere har også fokus på sånne ting med såpass erfaren team som dere har. At, Ja, vi har jo hatt verdensmestere som har fått 12. plass første konkurransene sine, ikke sant? Og så har vi hatt debutanter som vinner overall, så... Men det er sånne ting som man ikke kan styre. Det vi kan styre er hvor lenge vi holder på og hvor innsats vi legger ned. Og hvis du holder på lenge nok og gir nok, så vil du lykkes til slutt. Ja. Altså, jeg har stilt seg 2013, jeg har ikke vunnet, men det betyr ikke at jeg skal gi opp for det. Og så er det mange som gir opp etter en sesong hvis de ikke vinner, så jeg tror man må stanke gangen. Ja, se på meg for eksempel da, ikke sant? Det gikk bra til slutt. Før i fjor, så sist jeg stilte var 2007. Og da hadde jeg som best andreplass, og så gikk det i 12 år, og så vant jeg å faen med det jeg stilte i. Ja, det er smaklig med det her, at det er det. Absolutt. Du, Mats, vi bare holder litt, så skal jeg bare lagre det som vi har tatt opp så langt, så ikke hvis det skulle skje noe. Ja. Og action! Action! Da er vi klar. Hva gjør du på dagene nå, når du bare sitter og gamer, du, eller? jeg går så hengt opp masse bilder her. Så snakker med utøverene mine, og så prøver jeg jo å finne på noe meningsfullt med dagen, men jeg prøver å holde meg unna aktiviteter og folk da, så godt det går. Jeg er ikke i risikogruppa, og jeg har ingen symptomer, jeg har ikke vært i kontakt med noen, men jeg tenker at vi må alle gjøre det vi kan for å unngå smitten. Ja. Men kjenner du noe selv at du er litt sånn redd, er vel feil å si, men at du er litt sånn ekstra var på en måte? Nei, altså jeg har jo et nært familiemedlem som har hatt leukemi nå nettopp, og der har vi en case av det at der er bakterier og alt dødsfarlig, og vi snakker helt vanlig influensa, det er døden, ikke sant? Det har jeg levd med nå et halvt år, og det skjedde for 5 år siden også, så sånn her frykt for det har jeg ikke. Men jeg har mer frykt fordi at hvis jeg ikke tar det alvorlig, og det her sprer seg, så vet jeg at sykepleierne og legene våre allerede har noe å gjøre. Det folk glemmer å tenke på i situasjoner, er at det handler ikke om hvor farlig akkurat den influensaen her er, det er hvor farlig den blir på toppen av alt det andre. Og det er jo ingen som synes at sykepleierne har lite å gjøre fra før av.
Det er jo nettopp. Så det, av en eller annen grunn så har det blitt glemt i debatten her, for folk mener at det bare en influensa, og det det jo egentlig. Problemet at det en influensa på toppen av et allerede stoppet helsevesen vi har. Så beste kompis min sykepleier, og jeg snakker med han, og det ikke noe, for oss som friske, så det jo ikke noe farlig. Og, men jeg har lyst til å komme på sykehuset når jeg har 40 feber og få hjelp. Ja. Det liksom det som greia, og det kan bli en sånn situasjon at da får du ikke det. Det det som skummelt. Så, men... Det allerede nå. Da vi... Ja, ja. Nei, du nevnte dette her, Mads, med at du venner og blir kjent og familie som jobber i helsevesenet, og at det blir fort litt problemer og utfordringer for alle andre ting også, hvis man har utfordringer. Som jeg nevnte at jeg har hadde en time hos legen som var bestilt for noen uker siden, som ikke har noe med korona å gjøre det hele tatt. Men du får Viagra reseptfritt? Ja, nei, den får resept. I'm good! Det null stress på å gå til apoteket. Så fikk jeg en melding fra SMS fra legekontoret at du skal ikke møte opp på legekontoret, legen vil ringe deg. Det var den meldingen jeg fikk. Ja. Jeg skulle riktig nok levere noen prøver og noe greier, men da ringte legen opp akkurat sånn som Mats sitter nå med headset og hele pakka. Og så måtte jeg ta legekonsultasjon på FaceTime. Oh, ja. Og det klart, du får jo ikke helt den samme, hvis du skal levere prøver, hvis du skal ta prøver, hvis du skal, da er det en mye større prosess rundt det da. Så allerede nå så går det utover sånn, nå er det jo overhovedet ikke noe alvorlig for min del, men jeg tenker på folk som da faktisk vil til legen, som har andre sykdommer enn korona. Jeg tenker på moren min, hun klarer ikke å skru på en PC for eksempel. Nei, hvis det hadde vært i tilfellet hvor gamle mennesker som ikke ja. Kan sånne ting. Det er jo det som er problemet, at vi er veldig sårbare hvis de i yrkesgruppen får utbrudd. Altså vi har ikke nok leger sånn som det er nå, og hvis de så blir de syke som man har vært i karantene. Så det er det som skjedde i Italien nå, at 10% eller noe av deres leger, eller oppe i 20, var syk, og da, når det allerede er for lite leger, og 20% må være hjemme, så da kan det bli katastrofalt da. Men det betyr ikke at jeg tror verden går under, at Norge går under, men jeg tror det er viktig å ta det seriøst. Men altså, smittevern, jeg vet ikke, det er vel kanskje ikke noe vi er så flinke å øve på. Vi er jo ikke flinke til noe av dette her, for dette her er jo en situasjon vi aldri har vært borti. Og oppgående, vanlige, normale mennesker forstår jo at nå må vi ta ekstra grep, men dessverre så er ikke alle oppegående. Langt ifra. Det er som vi nevnte sånn helt innledningsvis her når vi hadde en liten prat, altså det står faktisk folk nå og hoster og harker og nyser opp i grønnsaksdisken på Rema 1000, liksom. Men det er viktig da at vi tør å faktisk si fra, og at vi tør å... Ja. Fordi staten akkurat nå har, jeg tror de har noe å gjøre, og vi har lov å ta ansvar som folk og mennesker. Ser vi noen som gjør noe som ikke er i henhold, altså ser du noen som har en fest eller noe, faen, si ifra da. Jeg hadde noen bekjente som skulle ha en samling, og det var ikke, de er oppegående og hyggelige folk å gjennomsette, de har bare ikke tenkt seg om, og det var før vi egentlig innså hvor alvorlig var, så sier jeg, er det her det vi burde gjøre akkurat nå, i det her tidsrommet liksom, og det er mange som det kan sikkert gå bra, men du vil ikke være den som har gjort noe dumt og så oppdages det i ettertid. Men, og vi vet jo ikke om du smitter, ikke sant? Det kan jo hende jeg er smittet og få symptomer. De har jo oppdaget folk som hadde inkubasjonstid opp mot en måned. Betyr jo... Det er vanskelig å vite, siden at det er veldig nytt og lite forskning på det, og mye av rapportene kommer fra land med litt mindre strenge krav, da. Men burde ta det på alvor, sånn at helsevesenet får en sjanse, da. For jeg kan ikke feire på sykehus og stille opp. Det er det som er problemet, vet du. Jeg kan godt tenne at jeg tåler korona, og at jeg ikke blir syk, og jeg kan jobbe og alt det her, men jeg kan ikke sette sprøyte eller hjelp til. Så det er det som er problemet, da. Så folk tenker at, ja, men jeg tåler det, det går fint, men ja, men sykepleierne som blir syk kan ikke jobbe, og ja, så vi må ta vår del av støyten her nå. Vi må bare. Hvordan ser det ut i Trondheim om dagen? Er det Ghost Town der? Eller? Ja, eller ikke på butikkene, men det roer seg ned nå da. Men når du er ute og går, så er det mye folk. Jeg var ute og gikk i over i går, og i går også. Og da er det mye folk som er ute og går, men folk er flinke å liksom holde seg unna hverandre da. Men kjører du forbi kjøpsenteren og sånn her, så er det helt dødt. Utenom matbutikkene da.
Ja, det är samma här. Det är samma här. Det blir ju det samma här, det gör det. Som hvis man sammenligner med som i Sverige, der de ikke har stengt ned ting og alt, omtrent alt er fortsatt åpent. Synes du de gjør feil i forhold til Norge, sånn som vi gjør det? Nei, altså det Sverige sats på nå er jo en sånn her type folkeimmunitet, en sånn taktikk som, jeg vet ikke, det er ingen som gjort det før, så vi får sånn det funker. At de skal få befolkningen til å bli smittet med vilje, sånn at man er ferdig med det fort. Men jeg vet ikke hvor bra helsevesen de har i utgangspunktet. Jeg vet ikke hvis de har... Det er dårligere enn i Norge. Ja, jeg kan ikke se for meg at de har for mange sykepleiere på jobb fra før av, og jeg tror de glemmer bort å tenke på at sykepleiere også blir syk, og leger blir også syk, og kirurger blir også syk, og folk som jobber i politiet blir syk, og brannvesenet blir syk. Og hvis det brenner, og brannvesenet er syk, så er ingen som kommer og... Så det er egentlig ikke influensene vi burde ta og være redd for. Det er jo bivirkningene som kommer når folk ikke er på jobb. Så jeg er glad vi har regjering som gjør sånn som vi gjør, og, men jeg håper at de, altså vi har jo verdens største oljefond, og at vi bruker det for at selvstendig næringslivet og småbedrifter og alt får hjelp til å overleve. Fordi hvis ikke blir det... Det der er liksom et poeng som jeg synes er veldig, hva skal jeg si, positivt, kanskje litt overrasket over, men det at de faktisk nå bruker pengene våre til å redde oss, liksom. Ja. Det er bra. Det er sånn, yes, jeg tror det, liksom. Jeg tror det mange som er stresset, for det er jo kun permitteringen som endrer akkurat nå, så sånn som, la oss si du driver en butikk akkurat nå da, så hjelper jo ikke deg at de ansatte får lønn, fordi du har fortsatt husleie og ting du skal betale. Men jeg tror vi må gi dem litt grann tid. Jeg tror ikke akkurat Erna sitt hjemme og chill akkurat nå. Nei. Sånn at jeg ser for meg at både studenter blir å få godt gjøre seg, for de blir jo også permittert, og de blir ikke klar å leve på... de får kanskje ikke så mye permitteringspenger fordi de er basert på ekstravakter og at små bedrifter får hjelp, men jeg tror ikke vi må stresse over det, for stress blir ikke hjelp. Nei, og det tror jeg er riktig, men det er klart folk stresser og folk er bekymret. Det er jo opp hundrevis av sånne grupper på sosiale medier og så videre, og følger selv en og to av dem, og det er i hvert fall veldig mye spørsmål som stilles, og så stilles det om igjen og om igjen og om igjen. Og dagen etterpå så er den posten og det spørsmålet foreldre, for da har det kommet svar og løsninger fra myndighetene. Så det er vel klart NAV som nå blir belastet utrolig hardt. For å, ja, de får kjørt seg. Ikke sant? De klarer jo ikke å opprette helt nye systemer på utbetaling og på alt dette her sånn over natta. Så selv for personer, helt klart som min egen del, jeg er jo utrolig bekymret, og jeg må ha noe hjelp snart, hvis ikke så går jeg over skogen, for alle kundene mine er borte, liksom. Men likevel, å ha is i magen og vente at systemene funker. Ja, jeg tror etter det her, så blir folk... Altså, da blir det ikke mer hysteri om at vi betaler for mye skatt, og at vi blir klag på at bla bla, for vi blir å se at systemet vårt funker. Men vi må stole på at det er... Altså, jeg driver et lite gym, og jeg hadde ansvar for sånn 20 personer, eller 10 på 50. Og jeg hadde feber etter de dagene her, for jeg var så sliten i høvet. Og jeg hadde ingen symptomer, jeg var ikke syk, jeg var bare sliten. Så ikke... og så skal du liksom styre et helt land, da. Så vi må gi dem litt grann tid, og så må vi ha litt tillit til dem. Jeg tror vi har de beste på toppen akkurat nå som vi kunne hatt da. I hvert fall akkurat nå da. Det virker sånn. Ja, så vi får... De er veldig opptatt av økonomien vår, så... fordi hvis den går under, så er det litt sånn spørsmål. Altså, mange sier, hva er vits å overleve hvis alle bedrifter går under? For da er det liksom ikke noe å leve for da. Så de... Ja, nei, men det er klart, dette her er masse følelser, og det er mye bekymringer og veldig mye usikkerhet. Og det er sånn som vi har snakket om, selv om vi snakker om denne lille fitness- og treningsverdenen vår, som er en dråpe i havet i forhold til alle de utfordringene som vi faktisk har, så blir det blir jo sånn hele veien. Alle er bekymret, folk blir. Ja. Det er det som er. Ja. Men vi får håpe at det går... at det snur og går rett. Jeg tror mot slutten av uka her så vil vi se at den smittekurven begynner å rose ned litt da, ettersom tiltakene kom i forrige uke, og da vil vi jo se mer hvordan den går den her da. Ja, jeg er evig optimist i alle sammenhenger egentlig, og det velger jeg egentlig å være nå. Ja, vi må.
Vi må prøve å være det. Det er litt sånn, jeg kaller meg naiv, det driter jeg, men altså, jeg har lyst til å ha troa på at dette her kommer vi over, og dette klarer vi på en eller annen måte. Ja, jeg tenker at liksom, hvor mange år har mennesket eksistert, og hvor mye har vi gått gjennom, og så skal det være det her som bryter oss, det tror jeg ikke. Det har vært så mye som har skjedd, så... men det er skitt. Ja, ikke døden det her, ikke sant? Folk dør jo ikke. Alle dør ikke av det. Vi klarte svarte døden, og vi klarte alle de her tingene, så liksom men det er bare kjipt at livet blir satt på vent, og jeg tror ikke vi er vant med det, fordi at det har ikke vært noe sånn her siden 50-tallet, vet du. Og det er jo noen land som har det mye, mye verre enn det vi opplever. Noen land som har krig og hungersnød, og så sitter vi og klager for at vi må holde oss inne i 14 dager. Så vi... Ja, liksom, vi må jo pushe opp, liksom. Og vi driver og ser sånne videoer av folk nede i Afrika som trener med sånne hjemmegym, og vi blir inspirert, og så nå har vi muligheten selv, og så blir vi bare lei oss. Så, vi... Potetgull på oss han i stedet, liksom. Ja, sett. Ja, ikke sant. Det er godt å ha perspektiv på ting. Så jeg tror vi må bare prøve å snu tankegangen litt, og heller tenke positivt. Nå får vi gjort litt husarbeid, og så får vi... Jeg vet ikke, jeg snakker mye med familie på telefon, for det har vi ikke tid til ellers, og... Nei, jeg tror det blir ordentlig. Og... Gode råd fra en kalibermann oppe i Nordby Trondheim. Ja. Nei, jeg... Har du noen konkurranseplaner sen fremover? Ja, jeg hadde jo tenkt høsten, men akkurat nå så er jo den litt parkert da. For jeg må prioritere business og sånn, men da blir det sikkert våren neste år da, håper jeg. Det er jo, nå er det jo på dagen i dag, så er det 2 år siden sist, så da synes jeg det begynner å bli på tide igjen. Det var klassisk, du synes det var, ikke sant? Ja, det var i 18, så var Sandefjord Open og Oslo Grand Prix. Så jeg fikk andre på i Sandefjord, delt poengsummen som varmt, så det var faktisk bittert. Men Bjørn Steinar var sykt bra da. Også i Oslo fikk jeg tredje da. Så da var det jo han Erik som slo meg, og han Sigvar. Så det var, ja, det var artig. Men det blir klassisk nå igjen, eller? Ja, jeg tenkte det. Ikke noe større i hvert fall. Jeg hadde 12 kilo å gå på sist, så jeg håper at jeg kanskje har 9 denne gangen, kanskje. Ja, jeg hadde 10 nå med en stil. Jesper, han nok intervjuet nå sist nå, sto og målt vekta, og så gikk jeg på med genser og alt, og så sa jeg tror du klarer vekta, da hadde jeg vel en 10 kilo å gå på. Så kledde jeg av med alt meg for å se hvor mye jeg hadde å gå på, det var 12 kilo, så var det sånn. Ja. Så, ja, men jeg er jo 1,80,3, så jeg får alle de pluss kiloene for 80-klassen. Så jeg kan jo veie opp en 89 kilo på scenen, eller på innvinga, så det... Hvis jeg hadde klart det på livet mitt, da er jeg stor, altså. Målet er jo en eller annen gang klare å komme meg rundt 85 kilo, men vi må se. Jeg er nå 28 nå, så jeg tror ikke at jeg er ferdig av fremgang. Jeg tror egentlig ikke det aldri stopper. Hallo, du er ikke ferdig på langt. Nei, her sitter en... Se på meg, jeg er for faen på 40. Jeg blir 45 nå til sommeren, ja. Ja, men det synes jeg er artig, for at vi liksom, vi har folk som er, skal jeg prøve å si uten å fornærme, eldre, som blir bedre, liksom, så det er veldig motiverende, så jeg merker selv at det blir bedre, og jeg presterer bedre enn jeg noen gang har gjort, så nei, det er som artig da, at selv etter 10 år så er man ikke nærheten av noen mållinje, liksom. Nei, det er det som er så gøy, fordi du kan holde på med dette og faktisk bare bli bedre og bedre, ja. Frem til du er langt opp i 50-årene, se på Tor Benzi. Hvor gammel er han? 60, 59-60. Ja, det er... Og med EM nå, ikke sant? Ja. Så det er en av de kjempefine tingene med sporten vår, at det er faktisk mulig. Altså, driver du med andre ting på toppnivå, så er du ferdig når du er 28 da er du ferdig. Ja. Da nøtter ikke hvor mye du vil, fordi du har ikke sjans, fordi de fysiske forutsetningene dine er... Du er ferdig, mens muskler, det er som vin, vet du. Du blir bedre i morgen. Det gjør det. Faktisk. Kanskje det er også. Ja, men det er kjempebra. Jeg håper jo at vi kan hukke opp med Kaliber igjen litt senere, og kanskje gjøre noe mer mot høsten, sesong og så videre, når vi kommer ut av den krisen vi er i nå. Altså, det har vært mye artigere å få noe live, noe ekte. Ja, vi er alltid med på sånt. Vi vet jo liksom ikke hvor denne podcasten ender enn og sånn, men det er jo sånn, det er jo nettopp sånn med trening da. Det er jo bare å stå på og være, gjøre kontinuitet, så får vi se om folk liker det og ser på det og bruker det. Så
Så, så kan godt hende vi har muligheten til å ramle rundt på disse forskjellige stedene og gjøre mer live ting også. Det, det er jo, nå skal jeg si, det her er jo det som egentlig er vinden nå i USA og sånn. Det er jo, for du får jo intervjuet folk spredt over. Det er jo vanskelig for dere å skulle reise rundt hele Norge hele tiden, så det her er jo muligheten for å snakke med folk i miljøet som er oppe i Alta, oppe i Tromsø. Spredt rundt og få mye innhold ut og gjøre sporten større, så det her er kjempeinitiativ som dere kommer med. Det er det som er tanken, det er det som er tanken vår med det. Ja, det, det er kjempebra. Jeg, herregud, jeg tenkte jo når dere hadde Jesper og dem her, og jeg kommenterte på at jeg synes ikke det var lurt fordi at, med smittegreiene da. Så jeg var en av de som sa ifra, vet du. Men det her er genialt, fordi liksom du får, nå når alt egentlig står stille, så har du faktisk en gyllen mulighet til å spre det mer. Strekk ut hender til klubber som er mindre, som kanskje masse folk sitter hjemme nå og kjenner at å, jeg har lyst til å trene mer seriøst, og så ser de det her. Og så vet de om mulighetene. Ja, ikke minst å ta kontakt med oss også. Altså kommentere og ta kontakt hvis det er... Kom med forslag på hvem vi skal snakke med, ikke sant? Ja, for vi sitter jo bare og koker huet på hvem burde vi prate med, hvem, ikke sant? Ja. Bare oss på, selv om vi har masse erfaring langt tilbake i tid, du kjenner veldig mye folk, så er det jo ikke minst dette nyere... der er jo ikke vi så kjente. Hvem er det som er hot å prate med i liksom dagens fitness-samfunn? Det er ting som vi virkelig trenger tips og råd til. Ja, nei, man blir jo blind når man gjør det. Altså, man går jo inn i sin egen, kan jeg si, ikke blind, men ja, jeg merker jo selv, jeg går på gymmet hver dag hele tiden, og det kan være en ting som helt åpenbart burde gjøres noe med, men du ser det ikke, for du ser det hver dag, så vi må hjelpe hverandre. Må det. Og i hvert fall hvis vi vil løfte opp sporten her, så må vi som har lidenskap for det hjelpe hverandre, fordi at vi, den er for liten da, til at det er en ordentlig situasjon. Ja, det er det, men du kan si det er et veldig greit potensiale, for du kan si, i forhold til, i hvert fall for vår rolle i dette her sånn da, som har nå vært veldig mange år, og du ser jo altså de vennskapene og de som vi har knyttet rundt i hele landet og utlandet, det er en veldig tett og liten sport. Så man blir godt kjent med hverandre. Det var nok tettere og bedre sånn sett før da, nå har det jo vokst voldsomt. Men vi har veldig lyst til å samle, selv om det har vokst, så har vi lyst til å samle det. Ja, men jeg føler også at vi kanskje er over den der toppen der, og nå er vi mer der at de som, for jeg tror det var mange som kom i den fitnessbobla og bikinibobla, og egentlig ikke hadde den lidenskapen og grunnlaget jeg mener man burde ha for å konkurrere i fitness, for det er en ekstremsport, og det er ikke noe alle burde gjøre. Og nå tror jeg vi er tilbake til at mer av de som still har den rette lidenskapen, og da vil det bli lettere å få de forholdene, fordi dere har jo møtt meg nå 100 ganger på konkurranse, så derfor blir vi venner og godt kjent. Og det samme med de jeg ser på konkurranse, jeg ser dem hver gang, blir vi kjent. Og ikke alltid som utøver, men enten som delegat, eller coach, eller videocrew, eller backstage-crew, så du får så mye venner og bekjente, og det er det som er egentlig det mest fantastiske. Det er det man har liksom en felles interesse som er trening og fitness og den biten. Samles om det. Og da vokser det til andre ting. Så det er kjempe. Derfor er det det som er litt kjipt med det her nå, at man ikke får vært laget. At vi, det synes jeg er uvant, for jeg begynte jo med fitness mer eller mindre, for jeg manglet noe tilhørighet. Snublet inn i det, ikke sant? For jeg sluttet på fotball. Jeg tror det er mange som gjør det, de mangler den tilhørigheten i nå. Og jeg tror det er mange synes er vanskeligst nå da, den der hverdagen er så annerledes, for de får ikke møtt hverandre. Så vi må, jeg tror vi må være gode på å sende melding til hverandre og høre om ting går bra, og liksom. Vi har jo mye interngruppe på gymmet, både for teamet og sånne ting, og der er jo folk flinke å snakke med hverandre. Ja, bruk de mediene som vi har nå til å holde sammen. Det tror jeg er nødt til. Så bra. Det var Mats. Tusen takk for at du hadde lyst til å bli med. Tusen takk for at jeg fikk være med. Ja, du er... Jeg synes du er flink for deg, Kavre, ja. Jeg er glad i å prate, vet du. Men jeg er ikke så glad til å bli tatt opp og sånn. Men vi må jo bare prøve for å bli bedre, da. Ja. Men det er veldig artig å prate nok. Det er alltid artig. Så jeg har jo gledet meg så mye til Oslo Grand Prix og alt. For hele... Ja, da er vi to. Og... helt sykt trist inni meg, for jeg gleder meg så mye til det, men du får jo gjort litt sånne ting som vi gjør da, og møttes og pratet, og for det er jo kanskje det jeg synes er artig, som møter alle andre. Det er det. Vi håper jo at vi
klare å gjøre opp noe bitteliten del av det da, med å gjøre den greia som vi gjør nå. Ja. Jeg tror at det her, hvis du har lidenskapet, så blir det større nå, for nå kjenner du at du ikke får. Jeg har vært på alle konkurranser som har vært i Norge siden 2013, og det her er første gangen i mars-april jeg ikke skal på konkurranse, så det liksom, jeg skal til høsten, det sånn. Ja, og det tror jeg vi kan se på det. Den feelingen sitter vi jo alle med. Jeg tror det mange som sitter med den nå. Ja. Så, ja, selv gikk jeg jo på alle konkurranser på 90-tallet i tillegg. Ja. En sånn barnepause i noen år. Så gammel er han. Så gammel er jeg. Så det er liksom, det er veldig rart å ikke skulle delta og kjenne liksom den feelingen, den lukta, den... Jeg har noen Jantana på lageret som kommer til å låne. Kan du... har du Jantana i skapet som bare gjør å putte ut? Så, ja. Men jeg tror det blir å gå fort, og så kommer høsten, og da er det bare å kjøre på for alle sammen. Så jeg tror det blir et rekordstore deltakelse hvis denne kommer. Ja. Det tror jeg, det gleder jeg meg til. Ja, det blir gøy. Kjempeartig. Da sier vi rett og slett bare takk til Mats og Kaliber. Yes. Takk for at dere ville ha meg. Og, hilsa resten av gjengen. Ja. Ja. Say hi to all. Jeg skal hilse alle. Og så følg meg på Adamsson og Klåsby podcast. Ja. Herregud, det blir repostet og delt, og da blir det jo global nå, fordi alle følger meg. Så, det er ikke lenger, det er ikke neste gang du prater med oss, da må du prate engelsk med oss. Ja, for da er vi international. Yes. Ja, men det skal vi få til, vet du. Jeg har sånn Petter Solberg-engelsk, det blir bra. Ja, det blir bra. Nei, men vi prater skutt av. Vi gjør det. Ha det. Ha det. Ja, eller jag spurte egentligen vad du ska göra resten av dagen. Vad jag ska göra resten av dagen, det tror jag nog blir att sitta och redigera podcast. Ja, inte sant? Och prova. Men du syns det är gøy, inte sant? Jag syns det är jättegøy och det är en bit av yrket mitt och kanske jag kan få mer brukt för den typen av ting i framtiden också. Mm. Tillby denna grejen för andra så jag tar det som läring och utveckling av det jag driver med själv och det syns jag är jättegøy så det I og med at jeg har ikke så veldig mange oppdrag og kunder for tiden, det ganske vært... Det stille. Det har vært rimelig stille på både telefon og mail, så da det greit å kunne ha dette henge fingrene i. Mm. Det blir jo nesten som et hjemmekontor her jeg sitter uansett, for det ingen andre her. Nei, her er helt dødt. Det flere tusen kvadratmeter med lokaler og konsertarenaer og det ene og andre. Ja, ikke sant. Men det tomt. Så å sitte her blir som hjemmekontor for meg egentlig. Mm. Det ikke noe... Ja. Så det liksom greit nok. Og så har jeg gjort en annen ting da. Litt sånn... Vi får jo ikke noe vårsesong på fitnessbiten, og på våren og høsten så en av mine store ting, det jo scenefoto, som vi har bablet om flere ganger, men det noe det er, og nå det ikke noe. Så jeg har sittet og bladd i arkivet, og så har jeg finnet fram bilder og ting helt tilbake fra hvertfall 2010. Oi. Dette kommer jeg til å legge ut, det NM, det GP, det Sandefjord Open, varierende fra 2010 opp til historie 2016, tror jeg var det siste jeg fant. Det nyere ligger jo der. Ja. Og da tenkte jeg skulle legge det ut online på fotomaskinen, og så håper jeg jo da at noen kan slenge en skarve krone mot en fattig fotograf, men du kan i hvert fall se da, det gratis å se. Så det kan jo være morsomt å se tilbake på ja, hvordan det var jo for eksempel mye større bodybuilding-klasser den gangen for eksempel. Ja, det var det. Ja, så det kan være artig å ta en kikk på fotomaskinen.no når den kommer online. Jeg håper at det online i løpet av en dag eller to. Kult. Så jeg er avhengig av han som hjelper meg på det tekniske biten, altså jeg kan ikke bare trykke på en knapp og så dette online. Vi snakker tusenvis på tusenvis på tusenvis med bildefiler her. Det noen gigabyte der da. Det noen gigabyte, så jeg har heldigvis en som hjelper meg med det, men det tar litt tid det da. Ja. Det blir som nav da, når man har tid til å sette ting på plass, så blir det her. Men er det noe vi har gått om nå, så er det tid. Det det. Så vi får bruke den tiden så godt vi kan, og vi bruker det blant annet på å serve dere med podcast og videokast. Ja. Og vi håper dere liker det vi gjør. Ja, vi har vel utifra statistikkene hatt en up, i forhold til det som du har gjort tidligere i hvert fall på den samme kanalen ja. Og det jo det vi har å måle mot
Så får vi håpe at det vokser, rett og slett. Og klikk gjerne like på videoer, og følg oss gjerne både på YouTube og på Spotify og det som er. Det så, for da ser vi at, da ser vi om folk liker det vi gjør eller ikke. Ja. Vi gir oss ikke. Nei, nei vi kjøper på. Vi har ikke noe annet å gjøre uansett. Nei, så, og dette er gøy. Det er det. Det er det. Dritgøy. Så vi liker jo. Så bra. Takk for i dag. Takk for i dag, Andreas. Over og ut. Hej.